Vi må se hvilken taktikk jentene vil følge her. Der Katja Wissner går ut side om side med Lauren van de Graaf, som har teten, og Marit tar det litt med ro. Ja da, hun ligger på en tredje-fjerde plass, Marit, i første svingen der. Ja, der har hun vel gått seg opp i ryggen på van de Graaf. Van de Graaf, som så vidt har tatt verdenscuppoeng på vinteren, viser jo at hun har muligheten til å få til noe mye bedre i sin karriere framover. Hun har også en teknikk som er god på rulleski og på flatene. To runder altså. Marit ute etter en dobbel i Sandnes. Vant jo enkelt og greit i går. Det passer jo de norske jentene ganske bra det her. De får drahjelp på den første runden, og så ligger Marit på en fin andreplass, og bak der Marte Kristoffersen. Med start nummer én. Marit altså start nummer fire. Bak der er det kamp om posisjonene. Maiken Kaspersen Falla er ikke helt fornøyd. Det går litt både høyre og venstre for å komme fram. Ser vi Marit har økt farten. Frem mot passering etter en runde. Tar teten her inne foran tusenvis på tribunen, og det er selvfølgelig veldig populært. Den sveitsiske jenta legger seg inn på andreplass nå. Kjenner vel Marte Kristoffersen på tredjeplass bra da, når begge bor i Meråker. Ja, svinger inn på ruten, skal over den lille broa. Se om Marit klarer å utnytte det litt tekniske terrenget her. Ja, masse ny asfalt og jevnt og fint i Sandnes dette året. Skyter fart her. Sverre Vikhagen Hjertnes ligger bakerst nå. Katja Wissner, som gikk så bra på slutten i semifinalen, ligger på en fjerdeplass. Hun er rask, den slovenske jenta. Marit har kommandoen gjennom nest siste sving. Ingen som utfordrer foreløpig. Van der Graaf på andre plass. Nå kommer Marte Kristoffersen ut til venstre. Gjennom siste sving og ut på oppløpet med jentene. Fikk en drøy sving der, men har god fart, Marte. Men se Marit Jørgen skyte fart, akselerere fra de andre. Og se Marte Kristoffersen også. Skal det bli dobbelt norsk? Det blir i hvert fall seier til Marit Bjørgen hvis hun holder seg på beina. Det gjør hun. Og Marte Kristoffersen vil bli nummer to, ja. Foran Katja Wissner. Maiken Kaspersen Falla nummer fire. Van der Graaf nummer fem. Og Kari Vikhagen Geites nummer seks. Ja, rekkefølgen den samme som i går. Marit Bjørgen foran Marte Kristoffersen. Og se hvordan det spiller når hun virkelig gir gass på oppløpet. Tok seier nummer ni i Sandnes av ti mulige. Jeg kan nesten ikke telle lenger nå. Nå kommer det til å gå sur neste år. Ja, da må vi rope som Vålerengangen gjør når de spiller godt. To siffra. Det er helt uslåelig i Sandnes, Marit Bjørgen. Så var det artig da at Kristoffersen klarte å snikke seg fram og ta andreplassen foran Katja Wissner. Ja, Marit, de sier du ser uslåelig ut. Føler du deg like suveren som du ser ut? Jeg føler jeg har veldig kontroll på rulleski. Jeg får nok utbytte styrken min veldig godt her. Jeg har kanskje et lite overtak der. Jeg har nok det, men jeg synes jeg går veldig bra på ski. Jeg har jobbet mye med det tekniske, så jeg synes mye av det sitt er veldig bra. I fjor droppet du mange verdenscuprenn for å sikre et optimalt OL. Er VM på hjemmebane i slutten av sesongen. Hvordan tenker du nå for deg sesongen som kommer? Det blir mye av det samme jeg gjorde i fjor. Og det blir nok ikke noe Tour de Ski i år heller. Det blir hjemme og trene og full fokus på VM i Hong Kong. Hvor ofte tenker du på det? Hva sa? Hvor ofte tenker du på VM i Kong? Jeg gleder meg utrolig mye. Jeg gikk prøve-VM. Kristin og Therese gikk sammen her. Vi fikk jo frysninger, og man gleder seg utrolig mye. Jeg tror det blir en vanvittig folkefest.